Jeg har tatt med kake. Mamma ordner, vet du. Mora di har aldri ikke stilt opp. For det har hun. Så er det jo kake. Jeg har ikke skjønt hvorfor du skulle ha den der walkie-talkie-kaka, men det har alltid vært litt annerledes. Hele poenget var at du skulle legge walkie-talkien inne i kaka. Ikke en kake som er formet som en walkie-talkie. Ja, men den er jo inni. Den ligger jo inni her. Se her. Her er jo hele walkie-talkien. Akkurat sånn som du ba om. Du har puttet den i ovnen med walkie-talkie. Skal du sitte der og belære mora din hvordan du lager walkie-talkie-kaker nå? Du må ta og gi meg telefonen din. Jeg får ikke telefonen min. Jeg venter på en fyr fra Finn jeg, som skal komme og kjøpe senga di. Skal du selge senga mi også? Du skal sitte inne. Men det der pisselaken ditt jeg har tatt vare på. Det bruker jeg som sånn der duk ned på stuebordet. Helt perfekt, vet du. Det er bare å søle Pepsi Max og rødvin og gattonegler og alt som er. Så er det bare å tørke over med en våt klutt. Tok det litt stramt med solastoppen, men det får du bare leve med. Og så knitter den. Spesielt hvis du ligger oppå deg, men det er veldig sjeldent jeg gjør. Jeg ble tatt bakfra faktisk på den på stuebordet. Og på pisselaken ditt. Gjorde jeg. Sånn ja. Se der. Yes. Da er den solgt.